Den eneste korrekte beskrivelsen av Hviterussland Europas eneste diktatur. Det bred støtte i Stortinget, både i praktisk politikk, i handlinger og gjerninger til regjeringens politikk, og det all grunn til å rette honnør til den prisverdige innsatsen som representanten Høybråten har vist, spesielt gjennom sitt arbeid i Nordisk råd for å fremme demokratiets kår i Hviterussland. Lukasjenko har sittet til makten i 16 år. I de siste 16 årene har 10 millioner hviterussere igjen blitt holdt nede i diktaturet. Det har vært en forvrengning og en omskriving, en stadig omskriving av grunnloven, som har det for øye å holde Lukasjenko ved makten til evig tid. Tilbake til valget 19. desember 2010. Samme kvelden så man en massiv demonstrasjon i Minsk. 30 000 mennesker var samlet. De ble brutalt slått ned av en blanding av opprørspoliti og hviterussisk KGB. Det var 600 mennesker bare den kvelden alene som ble arrestert. Det var enda flere som ble brutalt slått, og 7 av de 9 motkandidatene til Lukasjenko endte opp i fengsel, og flere av de stygt skadet. Deres støttespillere ble i dagene som fulgte brutalt jaktet på av lokal KGB. Vladimir Neklevjev, en forfatter og en av de hovedmotstanderne til Lukasjenko, ble slått bevisstløs mens han forsøkte å ta seg til en demonstrasjon. Sikkerhetsapparatet fjernet han senere fra sykehuset, og hans kone ble låst inn i et rom mens han ble hentet til fengsel. Det ligger nå ute en rapport fra Human Rights Watch fra februar i år, som går kronologisk og systematisk gjennom hva som skjedde rett i etterkant av valget. Det lesning som anbefales. Det grunn til å si at det ville vært mer renhårig, om ikke annet, av Lukasjenko å ikke avholde valg overhodet. Det valget som man så var hverken fritt eller rettferdig eller i nærheten av det. Det var utelukkende et spill for galleriet, som også medførte en betydelig grad av vold. Når Lukasjenko ble utropt som vinner med 80% av stemmene, eller nesten 80% av stemmene, og med 90% valgdeltagelse, så viser det iveren regimet har etter å legitimere seg selv. Det visste også opposisjonen i forkant. Opposisjonen var tydelig på at de stilte til valg ikke på grunn av det valget som var nå, men på grunn av valgene som eventuelt måtte komme i etterkant. Media hadde monopolisert støtten til Lukasjenko, og bare for ordens skyld, tidlig stemmegivningen ga Lukasjenko et fabelaktig forsprang allerede der. Og opposisjonen hadde bare muligheten til å stille valgobservatører ved ca. 1% av valglokalene. OSSE sa at halvparten av opptellingene var enten bad eller very bad. Og Tony Lloyd, som ledet OSSEs delegasjon til Hviterussland, sa sitat, «Failed to give Belarus a new start it needed». Sitat slutt. Faktisk det slik, at dette valget her, det igjen ikke i nærheten av hva man så også rundt 2008. Jeg helt enig med representanten Høybråten at det var god grunn til å være positiv i etterkant av 2008, det samme sa utenriksministeren, og tatt i betraktning de valgene som var i 2004 og 2006, så var 2008 en oppmykning som var vel verdt å følge opp fra det internasjonale samfunnets side. Nå hersker det ingen tvil. Dette valget har vist entydig at Lukasjenko ingenting annet enn en brutal diktator. Vi må stille tydelige krav
til regimet. Jeg støtter, og Høyre støtter, de tingene som Høybråten tar opp i resolusjonen. Jeg synes det er synd at ikke Russland har vært tydeligere i etterkant av valget, på samme måte som de var i forkant av valget, for da var det jo fra presidenten med flere positive signaler om at de ønsket å følge opp mangelen på demokrati. Nå er det økonomisk press som vil virke, og med støtte til opposisjonen og det sivile samfunnet kombinert med sanksjoner, så tror jeg at vi har en mye tydeligere, klarere og bedre politikk mot Hviterussland. Takk.